Herlig! Det ser kjempegodt ut. Spiser man hele greia? Hele. Nei, forrige gang vi spiste sammen, det var jo på vei hjem fra Danmark. Da var vi helt alene, husker du det? Ja, jeg husker det. Da spiste vi på Mekkeren. Ja. Leo hadde aldri smakt Mekkeren før. Og jeg er evig takknemlig for at dere viste meg det. Hei! Tok 5 minutter, jeg møtte. Nå er det nok matsvære. Det er bøffel. Skutt med armbrøst i Tanzania. Ja. 800 kilo er den. Hvor mye veide de makrelene dine? Nei, altså, vi skulle bare og prate om hjemtur fra Dana Cup, 15 år siden, eller? Ja. Dana? Dana Cup, fotballcupen i Danmark. Ja, vi var jo trener. Ja, i Danmark? Men altså, vi var trenere? Ja. Nei, vi var ikke trenere, dessverre. Jo. Nei, jeg var trener, du var assistent. Ja, jeg trente laget hele høsten og våren. Jeg trente dem. Ja, nettopp. Men du vinner jo ikke autoritet på å fly rundt hver jævla trening. Husker ikke jeg sa det? Så kom jeg på matchene. Da sto dere som tente lys. Og i Dana Cup ledet jeg oss til kvartfinalen. Ja, semifinalen. Nei, det var kvartfinalen. Semifinalen. Du dro i kvartfinalen. Men så tappte dere semien? Det gjorde vi, ja. Der ser du. Lukter her nå, gutta. Lukter seg vannet.